gratulerer med seieren. Tusen takk. Det har vært 23-21 til slutt, og sånn oppsummerer du kampen? Nei, det er en jevn kamp, så det er spennende, spesielt mot slutten. Så, men vi klarer heldigvis å holde det opp og vinne til slutt. Dere kommer veldig tidlig under, helt fra starten av, både 1-0, 2-0 og 3-0, at du faktisk skal ha 4-0. Hva som går gjennom hodene deres da? Nei, i starten så er vi litt stresset, vet ikke helt hva som skjer. Vi kan jo ikke helt varme i trøya, så det tar litt tid før vi måtte komme inn i kampen. Det er det som skjer. Men dere bør vel være klar når kampen starter? Ja, men det tar litt tid i hodene å liksom omstille seg og... Ja, og bli enig om hva vi skal gjøre angrep for å få det til å funke. Så det tar litt tid før vi kommer i gang. Det er vinterferie i Trondheim, for det er det som gjør det. Det er mulig at vi er litt i feriemodus, men det skal jo ikke være det når det er kamp. Det skal være på med en gang, egentlig. Men dere snur det sånn 10-15 minutter ut i kampen, og dere leder til pause 11-10. Da er dere på høyre igjen. Ja, da har vi kommet i varmen, så da er det bare å gå mot seier, egentlig. Hva er det som blir sagt i pausa på ettmåls ledelse? Nei, da er det bare å ikke gi opp og holde opp resten av kampen og aldri legge oss ned, men holde opp. Og du, for din egen del, du skårer 6 mål og blir toppskårer for utleiret, det er vel bra? Ja, det var vel 50% bom også, men det er jo bra å få inn dem som kommer inn da. Dere vinner som sagt med 2 mål den gangen her, dere har 2 ettmålserier. Før denne kampen, så det er mye jevne kamper for tiden. Ja. Men det som er det positive er jo at vi vinner dem til slutt. For det har vi vært litt vanskeligere for oss tidligere. Da har vi gjerne tatt de her kampene. Så det er litt artig at vi vinner dem nå. Er det noe spesielt dere har gjort? For nå har dere faktisk 8 seier på rad. Ja, nei, jeg tror vi bare har blitt mer samspilt og kjenner hverandre bedre, egentlig. Og hvor det her skal ende igjen? Dere nærmer dere toppen for alvor nå? Ja, det er jo den starten av sesongen som ødelegger litt for oss, men vi skal gjøre vårt beste og komme så høyt opp som vi klarer, vi. Og du kan faktisk ende med opprykk til slutt? Ja, nesten i hvert fall. Jeg vet ikke helt om det går an enda, men vi skal komme så høyt opp som vi klarer. Tusen takk og lykke til videre. Tusen hjertelig.